En misjonær er en som forteller om Jesus der han er. Sånn at andre skal få muligheten til å høre om Gud og Jesus og bli frelst og sånn. For at kristendommen skal bli større og for å være der for andre folk. Ja. Jeg har vært med en gang, for jeg har 4 onkler og tanter som er misjonærer. Alle synes jeg burde få videre om han. I hvert fall få en sjanse å videre om han. Hvis de vil takke nei, så er det deres valg, men jeg synes i hvert fall alle bør få vite hvem han er, og hva han står for og hva han gjør. Altså, det er jo litt dumt hvis mennesker alle får høre om kristendommen og sånt. Nei, de vil jo på en måte spre det de brenner for å si det sånn.